Dere har sett meg pakke Pogba, dere har sett meg pakke Larsson, dere har sett meg pakke De Gea. Men har dere noen gang sett meg pakke en sølvspiller? No. Nettopp, og derfor skal vi kjøre i gang med en følgepakkeåpning i dag. Yahoo! Hvorfor, spør du? Jo, fordi det er en fantastisk mann som har fått seg et infokort. Å nei, vi snakker ikke om... Nei, jeg kommer ikke på noen, jeg. Vi snakker om nysigneringen til FC Basel. Yes, folkens, det er helt korrekt. Vi snakker selvfølgelig om Mohamed Elneny. Gikk da over til Basel i midten av 2016-sesongen, det vil si sommeren i fjor. Og nå har han skåret et hat-trick, liksom så greit. Altså, det var serieåpninga i Basel. Schweiz. Og boom, der har vi vår andre norske inform. Vi har hatt Rune Almenning Jarstein. Nå har vi Jaguma Mohamed Elneny også. Og hvorfor er han såpass dyr at han faktisk var ekstinkt i en liten periode? Han var liksom ekstinkt fra onsdag han kom ut til og med mandagen neste uke. Det er fordi han er helt fenomenale stats, bror. Vi er en nordmann med femstjerne skill moves. Jeg gjentar, vi er en nordmann med femstjerne skill moves. Ellers var han syke stats. Han har god pace, god skuddkvaliteter, gode driblingskvaliteter. Altså, det forutsettes at han her er en maskin på spillet. Og derfor er det også spesialpakker på 200 FIFA points. Og tro meg, altså 200 FIFA points per pakke, det er ganske mye per sølvpakke, altså. Så folkens, om du ønsker å se flere sølvpack openings, altså, jeg forutsetter at dere ikke vil det, men hvis dere vil se mer, er det bare klin til like-knappen. La oss si 2000 for denne jakten på inform Mohamed Elneny. Her har vi folkens 84 tempo, 82 driblinger, 80 skudd, 70 pasninger og 70 fysikk. Au! Minsteprisen er på 41 000, og maksprisen, altså det du kan kjøpe for maks, du kan ikke liste høyere, er 50. Det sier hvor eksklusiv og god denne spilleren er. Plukk den opp nå, før han går ut av pakker, for da kommer de kortene til å forsvinne. Her har vi også pakka. Det er en pakke med bare spillere for å bygge opp Ultimate Team-laget ditt, og det er da 11 sølvspillere, og 3 er sjeldne. Altså, her, inni her, så har vi Mohamed Elneny. Eller hvor ironisk hadde det ikke vært å få søskebarnet? Liksom, hei, jeg tar ikke, jeg vil heller være i pakka. Altså, her er det ikke walkout uansett. Jeg tror jeg har sett en Thiago Silva i en sølvpakke før, at liksom, han har kommet der, men han har ikke vært walkout fremdeles. Så vi starter da med en Porcinierci. Ikke bra nok, rett og slett. Men tingen er at vi har spillere her som kan potensielt sett gå inn i League 1 og Liga No Squad Builders. Verdien på de har da gått ned litt, men det er fremdeles noe som kan være verdt noe. Pakke nummer 2, har vi en svær flare inne her? Eller kommer det flere egentlig? Kanskje det hadde vært sånn sølvflare, altså. Jeg håper det er noe sånt. Er det bare meg, eller ligner han er voldsom på de der karakterene fra flåklippa? Altså, han har sånn skikkelig rød nese og ser ut som han er laget av tre, rett og slett. Neste pakke, neste pakke, neste pakke. Å, det er en sjelden som alltid, men... Ok, Hellander. Er ikke det sånn svensk krimserie eller noe? Henning Mankells. Hellander. Boom! Jeg visste det, det var Hollander. Han ligner ikke så mye på Hollander da, men altså, this boy knows, this boy knows. Nok en gang, null sjelden. Vi får en figal. Åh, steiker du på ganske rask. Altså, midtstopp med pace, det er som å se på meg kjær. Jo, kom han da, jeg vil bare se en svær flare med Mohamed Elneny. Ikke da. Jo, er ikke du, nei, du er ikke god. Nei, jeg har... Let me check up. You're going for 300 coins. Yes, I'm a billionaire. Så han her, han tror jeg hadde drept meg bare å se på meg. Så hvis han her ikke har 532 i styrke, noe som jeg ser via rynkingen av øyebrynet, altså ingen som har sånne øyebrynet svake. You want some loot? You want some? Hey, vi får Torgeir Børven jo. Du liker klassen til søstra mi, og så stikker du fra alt. Hva er det for noe? Kom an, jeg vil bare se flere, sånn at jeg vet at vi får en inform. Jeg vil ikke se det der. Jeg vil slett ikke se det der. Toljan. Det er så mange rare navn. Altså, jeg skal ikke påstå... Vi får Will Ferrell! Look at this dude! Jeg tror faktisk han går for litt cash. Altså, jeg tror det er dagens beste pool. Åh, 2K, folkens, 2K! Åh, rocking the way straight down to the bank. Villa Fanyes. Villa Faris. Illuminati! Maitland-Niles, jo! Ok, jeg caller det. Han har kommet til å få et gullkort på FIFA. På FIFA 19. Det her kommer til å bli gøy, Randulle, når du ser på denne videoen her på FIFA 19, og så tenker du, shit, jeg hadde riktig. Kan vi ikke bare se en film? Kan vi ikke bare prøve til? Kan vi ikke bare unngå å få Lopez i en frackings-pakke? Bro,
Tror du vi får solgt den der for 5k? Bro, Dele Alli challenge, den funker. Ok, vi prøver å liste den for 10k. Åh, det hadde vært bias, ass. What in the whole taking? Det tok bare ett sekund. Altså, League One, takk for at du eksisterer. Bro, vi tjener cash på den greien her, jo. Ok, han har ikke blitt solgt enda. La oss putte ned til 7k. Aldri i livet har jeg sett noe som det her. Vi tjener cash på å åpne sølvpakker. Altså, verdien er skyhøy på League One-spillere. Dette er jo helt bias. Det eneste som kunne toppa det nå, det var en Elionossi. Det ikke en Elionossi, vet du. Det en venstrebekk. Hvem er... Ok. Leveque. Til deres informasjon, jeg kan ikke det snugg fransk. Ok, skal vi se om vi kan få noe bra her. Shout out til alle islendinger der ute. Vi tæsja treneren deres, og han vår nå. Det ikke litt ironisk at han ligner på en knapp, og så har navnet bøtten? Avi for Brush Kenga, oh my man. Altså, jeg litt sjalu. Han veldig god. Han veldig god. Rosenborg-fans, dere heldige. Neste pakke, vær snill, det hadde vært utrolig gøy, men vi får jo ikke det vi vil ha. Vi får en polakk. Med sånn, da kastemarker midt i trinene. Skal man sjau? Ok, greit, kanskje. Det er Basel, men det er feil Basel. Ok, vi er på tokt, vi er veldig nære nå. Jeg vet at discardingen av norske spillere fra andre klubber enn Odd virker veldig, veldig, veldig lite objektiv. Og ja, det er den. Ok, Royce, kan du hukke meg? Oi, vi får en guldspiller! What in the whole taken is this? Altså, for all del, jeg er glad for å se deg, Ramos. Men du spiller ikke for Borussia Dortmund lenger, og... Hva er det som foregår? Oh shit, 69 overall. Ingen på overgangsmarkedet. Jeg lukter en liten 10k, ja. Eller bare være for å kjenne røse. 9k. Who is you? Tenk at han her... Han her har reddet et straffespark til Santi Cazorla. Og årets raskeste haifinne går til han karen her. Hva, altså, hvem våger å putte noe sånt på huset? Det helt lattelig. Rosenborg, jo! Futtion legend! Eller jeg tror han så vidt spilte en sesong da, men jeg vet hvem han er i hvert fall. Det er Rosenborg, my man! Han er typen til å slutte med fotball i en alder av 25 år og satse på en sånn reggae-karriere i Jamaica. Altså, den dagen... Jeg får et sånt skjegg. Det kommer ikke til å skje, vet du. Verden er virkelig et vakkert sted. Ok, no inform no. Ok, please be something good then. Oh, who are you? You are Barrios. Nei, men so nice then. Nærmest på 5k. La oss være litt generøs og gi mot for 3 da. Ok, er det noe good inni her? Jeg vil ha en inform. Ikke flere svensker, altså... Alvbåge? Hva er det for et navn? Okidoki, skip, 3, 2, 1, gå! Åh, vær så snill, vær en info. Han kan ha skiftet nasjon, altså jeg er veldig geek på Footed, og jeg tror han har vært tysk for ikke så lenge siden. Han var det også, vet du. Jeg vet ikke om jeg skal være stolt eller dritflei over at jeg vet sånne ting. Gud, jeg må slutte å være på Footed, altså. Vent, dude, har du stikket fra Basel, din illoyale... Åh, sjekk. Ok, greit. Det var Elionossi som jaget meg. Stakkaren tenkte, oh shit, he's so good. He's Norwegian and he can dribble past the whole freaking squad. Let's stick to Genk. La oss inngå en deal, folkens. Vi går ned til 7000 FIFA points. Da sier vi oss fornøyde. Okidoki, skal vi se. Nei. Jeg ser ikke en drittpakke nå. Håper på en Mohamed Elionossi inform er på gang. Forhåpentligvis skal det funke. Please, 3, 2, 1, gå! Hort da. Jeg caller ingen på markedet. Watch this. Spot on! Jeg caller selger han for 10k for mad profit, bror! Siste pakke. Vær så snill, gi meg en inform. Vær så snill, gi meg Elionossi. Det hadde vært så nydelig å se. Nei. Altså, hvordan flagg er det der? Er det sånn... Er det Færøyene? Georgia, ja. Nei, men da så. Du er fremdeles dritt. Åh, guys, these packs just ain't worth it. What the f*** are you doing? Og umiddelbart tar jeg det tilbake igjen. Husker dere når jeg tok Lacazette-skåbinding-challengen? Hvor vanskelig det var å få tak i Toulouse midtstoppere og høyrebeker? Look at that. Åh, shit, jeg ble prisefikset opp. Åh, herregud, det her er jo helt bias. Da er det ekstinkt, da. Se på det her. Hvorfor akkurat Toulouse får ingen de pakker? Jeg fikk 2 på en gang, jo. Altså, det her er faktisk sjukt. Det her har funket som en måte å tjene penger på. Folkens, om jeg har en trading method til dere. Altså, jeg tuller ikke. Kjøp litt FIFA points under det, og bare åpne opp de pakkene her. Du tjener cash på det. Vi endte dessverre ikke opp med
Mohammed Elionossi. Det gjorde vi ikke, men vi tjener masse penger, så jeg egentlig er litt fornøyd. Men yes, folkens, det var en litt annerledes video. Jeg koser meg veldig mye, fordi det som er greia med gullspillere, jeg vet hvem de fleste er. Når vi får sølvspillere, så kan vi eksperimentere litt, se på artige fjes og ta og ha litt gøy for oss selv, rett og slett. Og ikke minst, det er ikke like dyrt, fordi jeg har splashet mye på packåpning. Så det her er en litt sånn alternativ metode. Vi har da et formål, og det er å få en nordmann i inform. Men denne gangen så gikk det ikke. Vi satser på at vi får nye sjanser med blant annet Joshua King. Det hadde vært et fint kort, det. Men yes, som alltid, klikk til like-knappen om du ønsker å se mer. Mitt navn, yes, det har vært Randulle. Ditt navn, yes, det har vært en sånn legende. Og vi, ja, vi snakkes. Adios.